Og en der, og en der, og en der, og en der. Og dette blir altså så nydelig. Pepita, om jeg så må si det selv. Og så en stor på midten. Hei. Denne kaken her blir et mesterverk. Det er det som er å si om den tingen. Og grunnen til at jeg lager dette mesterverket i dag, det er at det er en viss person som har fødselsdag i dag. Og den personen er så snill og så nydelig. Og intelligent, og koselig, og hyggelig, og veldig glad i bløtkake. Hun kunne faktisk tenke seg å spise bløtkake hver dag. Hun kunne tenke seg å spise bløtkake til frokost, og til middag, og til ettermiddags. Og så en liten dæsj til kveldsmat. Nå tror jeg... Denne kaken er ferdig, og den blir så nydelig. Det er en til som har bursdag i dag. Og vet du hvem det er? Det er en som ikke er like gammel som meg. Han er nesten like gammel som meg. Da vet du hvem det er. Det er Anders. Skal vi se hvordan Anders har det når han har bursdag? Det er boka, da. Boka, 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 boka. Der er boka. Skal vi se. Anders har bursdag, vet du. Baltus. Krem er veldig godt. Og bursdag er gøy å ha. Få se side, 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 side. Anders. Vi har den ære å gratulere vår kjære Anders som fyller 4 år. Synger de for Anders, og det er tidlig om morgenen, og det er pappa og mamma og Svante, og det er fordi Anders har fødselsdag. Anders blir 4 år i dag. I går kveld var han bare 3 år. Nå er han et helt år eldre. Nå er han like gammel som Elisabeth, hun som alltid er så viktig fordi hun er større. Men om 5 uker fyller Elisabeth 5 år. Da blir hun nok litt viktig igjen, det er klart. Siden i dag skal Elisabeth komme til Anders, for da skal han ha fødselsdagsselskap. Ole og Torbjørn og Sergio, han som er utenlandsk og nesten ikke kan snakke norsk, skal også komme. De skal få pølser og brød og is. Ispinnene ligger i fryseren alt. Det er vanilje med sjokolade oppå. Men det er mange timer enda til selskapet. Klokka er bare 7:30, og Anders sitter i sengen og vet ikke riktig hvilken pakke han skal pakke opp først. Han har fått 4 pakker. Kan du ikke åpne min først da, sier Svante, for jeg må skynde meg på skolen. Pakken til Svante er rød og firkantet. Inni er det en eske, og inni den er det en brannbil. Den er også rød. Svante vil gjerne vise Anders hvordan han skal trekke ut stigen og svinge på den, men da blir Anders sint, akkurat som ikke han vet det. Den neste pakken er den største. Det er en stor eske under papiret,
Så spennende det å åpne den. Og se der da, et fint tog jo. Et sånt som Ole har, med tre vogner og et lokomotiv. Ja, og så skinner naturligvis. Det fra farmor og farfar, sier pappa. Anders vil helst leke med toget med en gang, men han har ikke tid. Han har jo to pakker til. I den første det en eske med lokk på. Anders kaster papiret fra seg på gulvet og åpner esken. Det en sånn legeveske, full av lekesaker. Fy, sier Sante, sånne fine ting fikk aldri jeg, så. Anders får alltid mye finere ting enn meg. Det sier Svante ofte, for han har glemt hva han fikk da han var liten. Nå tar Anders den fjerde pakken. Det en hard pakke. Kan du gjette hva det for noe? Akkurat, det en bok med bilder i. Nå sengen til Anders så full av papir og esker og nye ting at han nesten ikke får plass til seg selv. I det samme kommer Elisabeth. Hun vil gjerne se hva Anders har fått til fødselsdagen sin. Hun synes legevesken aller finest. Du skal få en pakke av meg også, sier hun. Siden. Men jeg sier ikke hva det altså. Det en hemmelighet. Anders blir veldig nysgjerrig. Hva kan hemmeligheten til Elisabeth være, tro? Neste gang Elisabeth kommer, har hun fin kjole på seg, og en sløyfe i håret. Ole og Sergio og Torbjørn også veldig fine. Alle har med seg små presanger. Alle står veldig stille og ser på Anders mens han åpner pakkene deres. Det tre små biler og en sjokoladekake med nøtter i. Kaken fra Elisabeth. Anders blir mest glad for en blå bil som det går an å åpne bak. Den har han fått av Sergio. Etterpå blir de stående litt og vet ikke riktig hva de skal si for noe. De så fine at de nesten litt fremmede for hverandre. Men så kommer mamma og sier, kom nå så skal dere få pølser og is. Og da blir alle seg selv igjen. Siden leker de med de nye tingene til Anders. Og Elisabeth får være lege, og de andre syke. Og det så moro. Og Anders kunne godt tenke seg å ha fødselsdag hver dag hele året. Anders kunne tenkt seg å ha fødselsdag hver dag, han. Og spist bløtkake hver dag. Det går ikke det, vet du. Annen hver dag kanskje, men ikke hver dag. Nei, et sted går grensen, ikke sant, Baltus? Ah. Men nå skal jeg dekke ferdig fødselsdagsbordet for meg og mine gjester. Med massevis av godteri! Først kom et lass med lisser. Et lass med lakrislisser og lakrismus og røde brus og sjokoladenisser. Så kom en bil med boller, en bil med kokosboller og kakemenn og is i en vaniljeisbeholder. Så kom en vogn med vafler og is på små karafler og bær på glass og ananas. Og skjer og kniv og gaffler. Så kom en buss med resten. Nå har vi allting nesten. Som å få av godt. Så nå kan vi begynne festen. Åh, dette et flott bord. Indikativt, men flott. Og jeg har nesten vann i munnen. Men nå må jeg først pynte meg like flott som jeg har pyntet bordet. Flottere, kanskje. Vi skal se. Først må jeg ha meg forkle. Det kan jeg ikke ha på meg nå. Og så må jeg ha på meg den.
Pepita, var den ganske fin, du? Nei? Nei, vi må ha noe annet. Noe som liksom litt mer flott. Den. Hva? Nå blir du fin. Skal vi se. Og den. Det liksom ikke så veldig flott. Der. Hatt. Vi tar en hatt. En hatt. Ja. Nei, den for stor. Den litt for stor. I alle fall til å ha inne. Den her da. Den fin. Så har jeg litt fjærboa her, og litt fjærboa der. Persille! Hei, persillen min! Hei, lille persille, ja! Det klart du skal få lov å pynte deg, du også, persille. Skal vi se. Ja, jeg har noe til deg, skjønner du. Du vet det, persille. Det mye bedre å ta og pynte deg her ved bordet, skjønner du. Fordi at da sitter vi her når de andre kommer. Se her hva jeg har laget til deg. Den var ganske fin. Du likte den. Ja da. Skal vi se. Jeg må bare ta den på deg, skjønner du. Sitt stille. Sånn, ja. Flinke persillen min. Se her, persille. Nå vi klar. Nå kan Daniel og Per og Georg bare komme. Persillen. Men hvor blir det av dem da? Tenk om vi må spise alt dette her helt alene. De kan ikke ha. Det i dag jeg har bursdag. Ja, det det. De kan ikke ha glemt bursdagen min. Neida, persille, de har nok ikke det, skjønner du. Neida, persille. Jeg helt sikker på at vi kommer snart. Vi venter. Tenk om vi må spise alt dette her helt alene. Persille. Da tror jeg nesten at jeg ville ha begynt med... Du... Nei. Den... Nei. Persille. Du må ikke rase rundt på bordet så veldig, vet du. Bare litt. Jeg ville begynne med det. Sånn. Dere klare? Ja. Du må stemme først. Sånn. Klar? Men Daniel, hvor pakka vår henne? Den har jeg glemt igjen. Men skynd deg nå, hent den. Fort, fort. På den ene siden, persille, så ville det vært herlig å spist alt dette her helt alene. Men du vet at på den andre siden, skjønner du, persille, så kan vi ikke ta og spise alt sammen. For da får jo ikke jeg noen presanger. Når jeg blir helt alene og det ikke kommer noen her, så får jeg jo ingen presanger. Så vet du hva? Det det beste å dele dette deilige fødselsdagsbordet med noen, persille. Du ikke enig i det? Det jo så flott. Ja, bare ta det med ro, du, persille. Vent litt grann og slapp av. Så kommer de andre snart nok, tenker jeg. Ja, du kan få lov å springe litt grann, du, imens. Sånn, ja. Så kan jo jeg tenne lysene. Pepita da. Det ikke så ofte du gjør det her, vet du. Sånn, nå gikk det fint. Nå vær forsiktig så ikke jeg brenner meg. Sånn. Hva blir det, Daniel, da? Kanskje han ikke finner presangen? Jo da, han fikk den med seg hjemme i går. Han skal bare pakke den inn.
Det er en liten presang, så det skulle ikke ta så lang tid. Nei. Nei, der kommer han. Sånn. Nei. De kommer nok ikke. Vel, vel. Det er ikke noe å gjøre ved det. Da, altså. Kjære Pepita. Dette fødselsdagsbord og festbord er til ære for deg. Gratulerer med dagen, og gratulerer med alle de gode årene som har vært, og gratulerer med alle de gode årene som skal komme, og så snakker vi ikke noe mer om det, og nå kan fødselsdagsbord, barnet, vær så god og få lov å forsyne seg da. Mm. Så vil deg gratulere med klarinett og sangerklang. Vi gir deg din presang. 1, 2, 3. Gratulerer med dagen, Pepita! Hurra! Tusen takk! Å, så koselig dette var! Dette er en stor og flott presang. Ja, forsiktig, Pepita. Det her blir spennende. Jeg er nødt til å sette meg ned og pakke opp en som er så stor. Vent litt, så flytter vi de ditt imens. Og Per. Åh, det her moro. Åh, Per, så fin den ble. Det er tekopp du ønsket deg, ikke sant? Ja, det var det. Åh, den var fin. Tusen takk skal du ha. Se om det mer nå da, Pepita. Ja. Ja! En tekopp er ikke nok, vet du. Nei. Så jeg lagde 3 stykker, ja. Ja. Nå har du servist et helt selskap, Pepita. Om jeg har. Ja. 1, 2, 3, 4. Det blir nok til alle oss. Ja, det gjør det, ja. Det var det jo fint at vi skal ha selskap alle vi, da. Men du, Per, den her har du ikke vært helt heldig med, altså, for den er jo helt flat, den. Pepita, da. Det er en hundeskål, det. Det er til persille. Ja. Jeg skjønner jo det at persille også skal ha bursdagspresang. Her er en presang til. Ja. Den er fra Georg og meg. Ja, den er fra oss. Tusen takk, Daniel og Georg. Jeg blir så spent, og så blir jeg så oppskjørtet. Og nå åpner jeg den. Daniel. Du ærte meg! Nå da, Pepita. Daniel! Greier jeg nesten ikke mer. Hvis det er noe mer esker oppi her nå, da altså. Vet du hva det er? Nei. Det er et musikkinstrument. En munnharpe. Et ordentlig instrument. Så nå slipper du å spille på lokk og gryter og sånn. Jeg har alltid ønsket meg et musikkinstrument. Men hvordan spiller jeg på denne da? Jo, det er veldig lett. Bare putt den i munnen. Ja, men ikke inn i munnen da. Du må ikke spise den opp. Ta sett den mot tennene. Sånn, ja. Og så må du smile. Sånn, ja. Det blir jo ikke noe lyd av det. Nei, for du må puste. Og ikke glemme å slå på fjæra. Nei, må du ikke glemme. Sånn, ja. Sånn, da får du det fint til. Den blir vi med. Ja! Skal vi spille? Kom igjen. Alle sammen. Thank you.
hyggeligste bursdagen jeg har hatt. Det var bra. Men dere gutter, nå må vi spise litt altså, ja, ja. Av alt dette. Alt det godteriet som jeg har samlet. Daniel, kan du være snill og hente bløtkaken? For det har jeg glemt. Se, den står på sofabordet. Å nei, Pepita! Ja? Se her! Kaken! Å nei, men persille! Hva er det som skjedde her? Fine kona, men persillen min! Persille, du må ikke spise hele kaken. Det har ikke du godt av det, skjønner du. Du får jo vondt i magen din. Egentlig så er det riktig at persille har tatt og spist bløtkake, og hun har nemlig også bursdagsselskap i dag. Hun blir 8 uker, og jeg blir et unevnelig antall år. Og nå foreslår jeg at vi spiser bløtkaken her alle sammen. Vær så god! Da persille du skal få litt grann. Men du skjønner, hvis du spiser for mye av det, så får du vondt i magen din. Det var nydelig. Jordbær. Og den har du vært heldig med. Sånn, skjønner du, persille. Vi må jo si adjø til barna. Ha det. Ja, kan du vinke da? Ha det da. Ha det. Ja da.